Denne avanserte kaffemaskinen fra Ninja vil med glede være din trofaste tjener. Når du investerer i denne modellen, vil du sette pris på de allsidige funksjonene kontra en vanlig kaffemaskin. Du kan blant annet lage en hel eller til og med en halv kanne, og du kan også velge to-go-kopp eller vanlig kopp. I tillegg kan du selv velge favorittdrikken, og om kaffen skal være classic eller rich. Du kan også få smooth brew over ice, con latte eller kaffe forte. Kaffe forte gjør at den naturlige smaken i bønnene blir fremhevet til perfeksjon. Melkeskummeren som følger med er en fin detalj. Du kan varme melken på forhånd for så å skumme den, så du kan lage deg en nydelig kaffelatte. Du får også et permanent kaffefilter som bare skal rengjøres, så her kan du spare penger og aldri slippe opp for kaffefilter. Med Auto-IQ-teknologi behøver du ikke å bekymre deg for smaken på kaffen. Den intelligente teknologien justerer kaffemengden i forhold til størrelsen på drikken, og dermed får du alltid god smak og rik aroma, uansett hvor mye kaffe du drikker på en gang. Du kan også få kaffen brygget akkurat når du vil ha det. Takket være den innebygde timeren kan kaffen være ferdig på nøyaktig riktig tidspunkt. Denne funksjonen gir deg anledning til å nyte en kopp nybrygget kaffe når du kommer hjem fra jobb, skole eller ærender. LED-panelet viser den gjenværende tiden av bryggingen, mens kombinasjonen av tekst og diagrammer lar deg innstille programmene raskt og enkelt. Den har en rengjøringsindikator som informerer deg om når kaffemaskinen trenger rengjøring. Du kan også glede deg over at du kommer til å spare penger på strøm. Den har nemlig en standby-modus som aktiveres når maskinen ikke har vært i bruk på en stund. Den har også en varmeplate, og hvis du velger modellen med glasskanne, så kan du holde kaffen varm. Hvis du velger modellen med termokanne, vil den automatisk holde kaffen varm. Som bonus følger det med en oppskriftsguide, så du kan eksperimentere med en hel del lekre kaffevariasjoner. Og som ekstra tilbehør får du også to stykker Ninja-krus på 300 ml. Er det noe du lurer på, så sitter vi naturligvis klare til å hjelpe deg over telefonen.